Hei og god morgen. I dag er det lørdag 24. oktober, og klokken er litt over 12, og jeg tenkte å ta med dere på denne dagen her. Men aller først så vil jeg gjerne dele en veldig, veldig viktig informasjon, fordi to ganger i dag så opplevde jeg at to nære venner, bekjente, holdt jeg på å si, har blitt svindlet på Instagram. Eller altså, ikke svindlet, men eller jo, på en måte, det er noen der ute som lager en kopi av din Instagram-profil, og så utgir de seg for å være den personen. Og det er opplevd med to venner nå, og det er ikke greit. De spør deg om telefonnummeret ditt og sånne ting. Så til dere som har mottatt en forespørsel av sånne profiler, og du vet at du følger den originalprofilen fra før, ikke godkjenn de, fordi de er fake, rett og slett. Og det skjønte jeg veldig fort når den ene profilen begynte å følge meg. For jeg tenkte at her er det noe muffins, i og med at det var så likt og sånt, så da sendte jeg melding til venninna mi, og det viste seg at den profilen er fake. Så bare vær så snill, rapporter sånne ting med en gang du ser sånne ting. Bare hør med den personen først. Er det her deg? Og hvis den personen svarer nei, så bare rapporter sånne ting med en gang, og be alle rundt deg om å gjøre akkurat det samme, for de som har den fake profilen, de blokkerer den som har den originalprofilen, sånn at de ikke får gjort noen ting. Så vær så snill, og bare gjør det. Vær en god venn, så blir dette bra. Så jeg håper det ordner seg, for det er ikke mye moro når sånne ting skjer. Det er rett og slett veldig ekkelt. Så jeg håper at det ordner seg. Så ja, det er det jeg egentlig ville bare si. Fordi det er ikke greit i det hele tatt å holde på sånn. Jeg skjønner ikke at folk gidder det. De må ha lite å gjøre på fritiden sin, tenker jeg. Så ja. Så nok om det. Tenkte jeg skulle bare kjøre en sånn kjapp timelapse på at jeg sminker meg og gjør meg klar for dagen. Veldig enkel sminkeluk. Jeg er ikke noe sminkeekspert, så jeg bare slenger bare på meg noe. Så ja, tenkte å fortelle dere en veldig spennende ting som kanskje kommer til å skje til uka, eller ja, i hvert fall jeg skal på et møte, og det gjelder da altså jobb, og jeg er dritnervøs og spent og alt mulig. Det er mye som går opp i hodet. Så det er vel det som jeg driver å stresse litt med disse dager, kjenner jeg. Så ja, jeg er veldig, veldig spent. Og det skjer på tirsdagen nå til uken. Jeg sa fra til veilederen min at jeg vil at det skal skje kjapt, sånn at jeg slipper å tenke mer på det. Så ja, og dette gjelder altså en jobb i en matbutikk. Jeg kan avsløre det senere, hvilken matbutikk det er. Jeg er i hvert fall sinnssykt spent og veldig nervøs. Og det blir så mye tanker opp i hodet, fordi jeg er så redd for det ene og det andre. At jeg skal gå på den smell igjen, og så alt mulig. Det er så viktig for meg å ha folk rundt meg som jeg kan føle meg 100% trygg med.
Og ikke minst hvis jeg skulle få et anfall, angstanfall der, så er det viktig at folk er der med meg og liksom støtter meg og sånne ting. Selv om jeg er veldig sta som alltid står igjennom det alene. For jeg er ikke så veldig flink til å si fra når jeg ikke har det greit. Noe jeg bør absolutt må bli bedre på. Men det er jeg ikke. Så det er noe jeg må jobbe med. Så det var den lille life-updaten der. Jeg er så sinnssykt spent og nervøs og alt det der. Så ja. Men nå tenker jeg å bare gå og slappe av. Eller slappe av litt med litt musikk og sånn. Og få samlet tankene litt. For jeg kjente også at jeg ble litt stresset av alt det der Instagram-greiene også. Synes ikke sånt er noe moro i det hele tatt. Man blir jo redd selv for at andre skal bruke din konto og utgi seg for meg, noe de ikke er. Så jeg valgte å gjøre min Instagram midlertidig privat. Så hvis dere er interessert i å følge min Instagram-profil, så er den under her. Skriv den her. Så er det bare å sende en forespørsel, så godkjenner deg dere. Så lenge dere ikke utgir dere for noe dere ikke er, selvfølgelig. Jeg tenkte at jeg skulle bare høre på musikk og slappe litt, som sagt. Så prekast til senere, for nå synes jeg bare bablet i vei. Så ja, vi snakker. Så skal jeg på kjøpesenteret en tur. Klokken er 1, og ja. Så det er det som skjer for å få seg litt luft, tenkte jeg. Ja, så da er det bare å henge på. Jeg er tilbake fra kjøpesenteret, og jeg må ærlig si at jeg ble litt svimmel av å være der inne, så jeg glemte å blogge, for det var så mye folk. Og da ble jeg helt svimmel og fjern. Men jeg fikk kjøpt meg et lite røvekjøp på salg på Young. Og jeg bare falt helt pladass, for den var så fin og lekker. Så da fikk jeg med denne her. Skal vi se om vi... Denne lekkere, hvite cardigan, eller blazeren her, dritfin, og den kostet egentlig 500, men så betalte jeg bare 150 for den, så det er jo sinnssykt kupp for en så flott jakke. Dere kan jo få lov til å se den på meg, sånn at dere ser den bedre på meg. Herregud, så rart. Sånn ser jakken ut på meg, er den ikke lekker. Jeg synes den er dritkul. Så den gleder jeg meg til å bruke. Kanskje til julebord eller et eller annet. Vi får se. Jeg må i hvert fall finne noe som passer til. Så ja, jeg er veldig, veldig fornøyd med dagens kupp. Jeg går ut et par timer senere og beklager for at jeg er så dårlig til å blogge. Men formen i dag har vært litt sånn opp og ned. Men... det eneste jeg har gjort er å spise kebab, sånn kyllingkebabrull som jeg kjøpte. Og så har jeg sett på Skal vi danse, blant annet. Og så gikk jeg inn til meg selv nå i leiligheten og skal være her resten av kvelden, tenkte jeg. Og så slapp av litt, for nå føler jeg hun er litt sånn all over the place, kjenner jeg. Men sånn er det noen ganger. Ja. Jeg tror vi snakkes i morgen, ja. Når jeg er mer våken.
ikke ut i det hele tatt, men god morgen alle sammen. Nå er det søndag, og klokken er 10:41, og jeg sto akkurat opp og tenkte å ta en helt rolig søndag. Kanskje vaske leiligheten, vi får se. Fordi formen min har vært litt sånn opp og ned denne helgen. Jeg vet ikke om det skyldes at jeg tok den influensavaksinen på fredagen. At jeg har blitt litt sånn uggen der. Men vi får se utover dagen om jeg orker å vaske leiligheten eller ikke. Hvis ikke så tenkte jeg å bare ta en helt rolig dag på sofaen og se på film eller YouTube eller et eller annet. Siden det er skikkelig dritt her i dag. Regn og blåsing og alt mulig. Så da passer det perfekt med en filmdag. Tenker jeg da. Så ja, så tenkte jeg å ha boller som jeg kjøpte på meny i går. Til frokost. Hvis jeg var det som frister i dag, så da blir det det også. I tillegg til kaffe. Og tusen hjertelig takk til Lina, my friend, som ga meg denne kule koppen som Hattie Fnattene er bilde på. Dritkul kopp. Synes jeg er kjempegul, og den har jeg ønsket meg lenge. Så tusen hjertelig takk for den fine koppen. Senere, og jeg har fått skiftet og tatt på meg litt sminke, så det ser litt mer fresher ut. Og så nå driver jeg og vasker klær som er inne der, eller sengetøy akkurat nå. Og så skal jeg vaske mer klær her, fordi nå trengs det virkelig. Så ja, det er det som skjer på denne søndagen her. Så ja, jeg føler liksom at det blir en rolig søndag, som sagt. Så ja, og formen er liksom opp og ned, men jeg skal prøve å gjøre mitt beste i denne vloggen her. For jeg har så lyst, men det er så mye angst til stede nå at jeg bare, eller jeg vet ikke hva jeg skal si egentlig. Det er vanskelig å forklare egentlig. Men det er bare mye som surrer opp i huet. Så sånn er det noen ganger. Jeg skylder på høsten, som sagt. Så ja. Men jeg ønsker alle en strålende fint søndag. Det gjør jeg virkelig. Så tenker jeg vi prates etter. Å gå en liten tur for å få litt luft. Jeg tenkte at dere skulle få bli med på det. Endelig skjer det nå. Jeg har fått vasket klær og sånn, by the way. Som jeg glemte å vise, men jeg kan jo vise noe her, bare for å ha sånn bevis på at jeg har vasket noe en dag. Der har kommet litt lenger i hvert fall, så det er ingenting som er bedre enn det. Got me stone cold. Fra gått tur, og det var veldig deilig å gå en tur. Det føles så mye bedre etterpå for kropp og sjel. Og så var jeg innom en utenlandsk butikk som heter Yinsheng, som er min favorittbutikk, som er like nær der vi bor. Og så kjøpte jeg med sånne gode, syltede smågurker i lake, heter den. Og disse her er bare så gode. Det er noe helt annet enn sånn der vanlig sylteagurk. Jeg håper at det er det riktige jeg har kjøpt. Så ikke blir jeg skuffet. Så jeg tenkte dere skulle få lov til å bli på denne smakstesten. Og så kjenne faktisk på
være med og se om jeg har tatt feil eller ikke. Men det lukter som om det er rett. Så jeg tror det er rett at jeg har tatt riktig. Det er bare så god at det ikke er måte på. Veldig godt. Så. Når du spiser én, så må du spise 100 til. Altså, den er bare så god. Nam nam. Så disse tror jeg skal snakke litt på kveld, ass. Så snakkes vi senere. Jeg tenkte jeg skulle bare sette meg ned litt og se litt på torpet, tenkte jeg. Bare for å... Jeg har jo ikke følt med på farmen. Men noe særlig. Jeg har sett litt av det. Men jeg må si den der, hun der... Victoria, som hadde den tvekampen nå sist her. Fy søren, hun der i der. Kan gå et visst sted, tror jeg. At det går an å være så diskusjonsmenneske at det er ikke måte på. Du skulle absolutt bli en venne på alt, du. Altså, herregud, er det mulig? Det er greit at man er med på farmen, men ja, det skal alltid være noen sånne personer som skal drive og kødde og sånn. Så det er jo sånn man lager underholdning, er det ikke? Så ja, men nok om den bablinga der. Nå skal jeg sette meg ned, og så skal jeg kose meg med sånne agurker, eller hva jeg skal kalle det. Og så snakkes vi senere. Da har jeg fått satt på en ny klesvask og hengt opp en ny en, som dere så. For jeg kom plutselig på at oi, jeg har noe i vaskemaskinen, så da er det jo kjekt å få hengt opp det. Så kan dere se prosessen her. Jeg går sånn sakte unna. Så ja, nå har jeg egentlig bare sittet og sett på YouTube og alle sånne ting. Jeg ble også veldig glad når jeg så at Janni Delay, som er en av mine favoritt-youtubere der ute, altså Janni Delay Olsson, er det hun heter nå, er gravid igjen, og det er jo kjempekoselig. Så da blir jeg glad på andres vegne. Så ja, det synes jeg er morsomt. Så ja, men nå tenker jeg bare å slappe av litt til med litt YouTube, og så oppdatere dere senere. Som dere så, og så driver jeg nå og steiker litt sånn kyllingfilet til morgen, som jeg kan bare varme opp når jeg kommer hjem fra jobben nå. Uten at jeg måtte skrive et leggeblad, som dere ser. Det skal bli godt. Så ja, nå må jeg bare gjøre ferdig det her, og så prater vi henne. Da har jeg fått stekt kyllingen, og den står nå og kjøler seg ned. Så med det sier jeg tusen takk for at du så på denne vloggen her. Håper du har lyst til å gi en tommel opp, og ikke minst abonner på kanalen min hvis ikke du har gjort det. Og så må du trykke på bjellene siden av sånn at du får varsle hver eneste gang jeg legger ut en ny video. Og så ses vi i neste vlogg. Ha det bra så lenge!